Nå begynner det å bli ganske morsomt å holde foredrag. Jeg tror jeg sto her for 2-3 år siden og snakket om en del type muligheter. Nå kan vi fortelle om det vi faktisk gjør. Og det er ganske mye. I tillegg til alt det som skjer ute i tjenesten, så har vi nå klart å etablere en nasjonal satsning. Og den satsningen, den føyer seg veldig godt inn under slagordet «En innbygger, en journal». Nei, pasientens helsetjeneste, unnskyld. Det henger sammen det også. Fordi det å gjøre pasientens helsetjeneste mulig, det handler om en rekke tiltak, men digitale løsninger en vesentlig del av det, mener vi da. Så nå forteller jeg om fire personas, som vi kaller det. Fire type personer som møter helsetjenesten, og det glade budskap om hva vi driver med på det området de neste 2-3 årene. Og så skal jeg fortelle til slutt om hva vi ikke har fått til ennå, og som vi er nødt til å begynne med. Så det egentlig to hovedbudskap. Men først da, alt det flotte som vi driver med. Her har vi da en dame, det kan også være en mann, som egentlig stort sett frisk, og som nå fremover får nasjonale tjenester i form av å kunne følge opp sin egen helse, med informasjon om sykdom og behandling, innsynstjenester, type mine resepter, mine egenandeler, mine vaksiner. Mulighet nå med kjernejournal til å faktisk kunne begynne å registrere egen informasjon om helse inn til helsetjenesten. Det første gang vi lager på nasjonalt nivå. Neste år så begynner vi utrullingen av en digital dialog med fastlege. Da avanserer vi tjenestene. Da blir det mulig å bestille legetime i nasjonale løsninger. Gjennomføre e-konsultasjon, stille praktiske spørsmål, slipp å sitte i telefonkø eller faktisk kanskje møte for å stille helt enkle spørsmål til legen, og også type forny resept. Vi piloterer faktisk den løsningen allerede i år i Stavanger. Og det betyr at innbyggerne, og det faktisk litt tilfeldig, dere tror kanskje det har noe med et par ting å gjøre, men det planla vi før regjeringskabalen ble lagt opp. Så da det en realitet allerede i Stavanger. Så det da at vi blir syke, og da trenger vi mer tjenester for pasientene for å kunne administrere og øke kvaliteten. Da trenger pasienten i større grad å kunne delta i behandlingsløpet. For eksempel kunne ha en aktivitetslogg, følge opp vurdering av henvisning i frister, vurdere behandlingssted, og ikke minst ha en nasjonal løsning hvor du kan foreta valg. Det har vi ikke tilstrekkelig grad i dag. Og så har vi da etablert et forprosjekt med spesialisthelsetjenesten i dag, eller for 2 måneder siden. De finansierer nasjonal IKT. Vi vil være ferdig med det i løpet av året, og så kan spesialisthelsetjenesten begynne å rulle ut dialogtjenester og andre tilbud til pasient og helsepersonell. Det jo noen som har begynt litt, faktisk. Det skjer mye. På Vestlandet så har de jo da Vestlandspasienten under Helse Vest. Og de bruker Helse Norge, og det i grunn plattformen for alle disse tjenestene. Så det de kronisk syke, som jo da i prinsippet bør få lov til å være både syke og friske om hverandre, sånn som den forrige foredragsholderen sa. Og her vi jo virkelig inne på muligheter for pasientene. Bare en så enkel sak som å få et fullmaktsregister, slik at folk kan få noen til å hjelpe seg til å administrere. Noe så enkelt, noe så viktig, og det under planlegging, og vi håper å få det til da i første omgang nå på Vestlandet. Men også mulighet til å kunne delta i pasientforum, og ja, det er liksom en rekke muligheter. Så i disse ulike personenes tilfellene, så vil det være litt ulike typer tjenester, men i bunnen så ligger liksom en helt grunnleggende ting. Det nasjonalt, det tilgjengelig på Helse Norge, og det pasienten selv
som administrerer og har mulighet til å gjøre og ha innsyn. Så det den siste. Rafael, kroniker I full aktivitet. Følge opp, som jeg snakket om tidligere. Her bringer vi inn dette med velferdsteknologi som for full fart inn I Norge. Og som vi prøver å se mer I sammenheng med e-helsefeltet. For eksempel å kunne måle sitt eget blodsukker og sende inn og få administrert og hatt dialog med tjenesten på et enda mer avansert måte. Også ha løsninger som varsler pårørende hvis det skjer noe. Så det de fire gruppene som vi nå deler tjenestene inn I. Så vil jeg bare si at nummer en, de tekniske løsningene, de begynner vi å få ganske god greie på å utvikle og levere. Så nå handler det I første rekke om at selve tjenesten, og det var jo forrige foredragsholder også innom, det selve tjenesten som nå må begynne, og mange har begynt, å endre måten å levere tjenester på. Hvis man får en e-konsultasjonløsning inn på et legekontor, så kan man ikke bare innføre det og samtidig fortsette som før med kø på gangen, eller ikke kø, men I hvert fall pasienter på gangen. Så den fysiske kontakten, den tradisjonelle måten å jobbe på, telefon, fysiske møter, må erstattes med nye løsninger. Og det tar tid. Og det hører vi jo nå da fra de som har satt I gang større arbeid. Det ikke det tekniske. Det de endringene I organisasjonen og endringene I holdningen til hvordan man skal levere tjenester, rett og slett også grunnleggende sett endring I synet på hva det å være helsepersonell og pasient. Jeg liker ikke så godt dette med pasienten I sentrum. Jeg liker bedre pasient og helsepersonell I balanse, I inngrep med hverandre, hvor pasienten en del av selve tjenesten. Så det det ene poenget. Det andre og det liksom kommunikasjonsfolk da, som sa til meg I går, nå må du passe på å fortelle at dette ikke ødelegger for sosial ulikhet I helse og sånn. Og jeg merker jeg blir sånn, ja da, jeg skal gjøre det. Men faktum at det motsatt. Hvis du ruspasient, det ikke da bedre å få en sms dagen før om at nå skal du på time, enn å få et brev I posten? Det direktørene som har sekretærer og alt det der, som klarer å håndtere brev 6 måneder før de skal møte opp. Men det finnes mange direktører som ikke får til det engang. Sånn at vi trenger rett og slett en annen måte å være I samhandling på. Og sosial ulikhet I helse, det vil bli mindre på en måte I alle fall, hvis vi jobber riktig med denne type løsninger. Men så det også veldig viktig å understreke at ved å innføre masse løsninger som gir pasienten muligheten, så skal ikke helsetjenesten bakke ut og si «Nå har vi liksom overlatt det hele til dere». Det skal styrke, men ikke styrke helheten, og ikke da redusere tjenestens opplevelse av å ha ansvar. Men faktum at det totale ansvaret for oss, det klarer ingen. Det gjelder ikke bare I helse, det gjelder I velferdssektoren som har jobbet I før. Altså vi har hatt 50-60 år, så har liksom staten sagt, gi oss pengene deres, så skal vi gi deg pensjon når du blir 67 år. Og så viser det seg at dette noe folk må ha ansvar for selv underveis. Og tilsvarende det med pasienter og med innenfor helse. Så det sånn at alle de løsningene jeg har snakket om nå, det meg som pasient eller innbygger, og den virksomheten eller den tjenesten. Meg og fastlege, ikke sant? Ja. Så det egentlig pasienten I sentrum på en måte, inn til ulike virksomheter, men det løser dessverre ikke dette problemet. For vi jo ikke lenger bare ett sted, de fleste av oss I alle fall, hvis vi blir syke. Vi gjennom forløp. Og det mellom nivåene og mellom virksomhetene at vi har det største omdømmeproblemet I norsk helsesektor. Når man ser på hva folk syns om helsetjenesten, så de umåtelig fornøyde egentlig. Da kan vi kanskje si at vi har et av verdens beste tjenester på mange områder når man først kommer seg dit. Men det å komme fra et sted til et annet og holde orden på hele forløpet, det har vi ikke egentlig noen god løsning på, men nå skal dere få høre hva vi kan gjøre. På kort tid, egentlig innen september 2017,
Nå pøses det på med masse rettigheter. Og de rettighetene de oppstår gjennom forløp. Viktige rettigheter, nye fristbruttregler, fritt behandlingsvalg, pakkeforløp, kreft. Dette skal administreres i tillegg til den tradisjonelle henvisningen som går gjennom forløpet. Og det vi mener at vi nå må begynne å se på enkle måter å løse rett og slett administrasjonen med en del informasjonsflyt gjennom det forløpet. Og dette kunne ikke jeg sagt for 3 år siden. Jeg kan vel knapt nok si det nå. Fordi det noen viktige forutsetninger. Men vi så nær, og det så morsomt. For det første, vi har Helse Norge, som vi kan kommunisere med pasienten. Så pasienten kan egentlig få alt det som foregår gjennom forløpet inn i sin postkasse, i sitt helsearkiv, for eksempel henvisningene. De kan inn der. Det kan vi gjøre. Men det ikke nok, for helsetjenesten må ta ansvar for pasientene. Det nytter ikke bare å dytte alt inn der og så trekke seg tilbake. Så det må være en løsning som gjør at man på nasjonalt nivå kan finne henvisningene, finne ditt og datt fra helsepersonellsiden. Og det jo det vi har prøvd å løse hittil med det såkalte meldingsløftet eller meldingsutvikling. Jeg kan bare si dere det. Nå har vi fått en knusende rapport fra Riksrevisjonen, og svaret til Riksrevisjonen det vi har lagt opp til uhåndterbart. Vi kommer aldri til å lykkes. Og det verste at dess bedre vi blir på meldingsutveksling, dess verre blir det. Det blir så mye, og det er rett og slett så trøblete. Så det vi ønsker oss, det å ta i bruk en plattform til. Og det jo da det gode budskap. Vi har laget en stor, flott nasjonal plattform for helsepersonell, som heter Kjernejournal. Og den kjernejournalen kan brukes til mye mer enn bare, ikke bare da, det som er der nå. Det jo ikke lov i dag det der da. Så jeg bare minner om at alle brukerorganisasjoner, i tillegg til helsepersonell må fortelle ut i det offentlige rom og til hverandre at de lovene som lagt fram for det norske storting nå, de må vedtas. Og ikke nok med at de skal vedtas for å få frem, ja, ikke sant? Takk så. Det viktig altså. Det mange som tror at personvern og sånn. Det som skjer i helsetjenesten nå, det at tilgangen til informasjon så vanskelig, og helsepersonell ønsker så intenst å hjelpe pasientene at de må bryte regler for å få det på plass. Det her lovverket som ligger der nå vil styrke personvern og informasjonssikkerhet. Så vi kan med det lovverket ta i bruk kjernejournal som en samhandlingsplattform, sørge for at både pasient og helsetjeneste har tilgang til den samme informasjonen, og legge til rette for at man rett og slett kan være en del av forløpet som pasient, og at helsetjenesten har mulighet til å administrere det. Og i tillegg så mener vi at det bør etableres en eller annen form for nasjonal monitorering. Det snakker ikke om noe stort. Vi snakker om å redusere all den innsatsen som rundt omkring til en eller annen oppfølging av pasienten gjennom forløpet. Så den gode nyheten at vi nær. Koster ikke veldig mye, vet jeg bare noe av disse lovene, men så det da en nyhet til da. Det skal litt mer til. Det en ting som mange ikke liker så godt, for de kanskje ikke får det til, som vi må begynne å gjøre mer av. Og det at det må være mer nasjonal styring på e-helsefeltet. Og det sånn, ja, så fint og sånn, ja. Det må det altså. Og det syns både politikere og embetsverk og andre veldig vanskelig. Jo da, dere syns det. Når legeforeningen kommer og tropper opp inn på kontorene deres, så syns dere det. Men nå det heldigvis også sånn at alle de som har vært litt negative til å bli styrt litt for mye, de litt mer på og ser muligheter, og har blitt beroliget av at dette ikke verdens undergang, og får litt push på å gjøre sånn og sånn og sånn. Så det den siste viktige
innsatsfaktoren som vi må prøve å øke og styrke da. Så det var det jeg hadde å si. Hjertetakk.